God morgon, gledelig å sitte hver enstakken atter. Og i nødja åren, vi nødja vånen, hver dæver og hvert år en nøye av nødjan fra Herren. Så vi innskjer det kun ødlån et godt nødjar og Herrens lesle og Herrens varvasle i årene som kommer. Som det nå just nevnt, og som vi tar sunnet, så har vi det gledest om. Og i salmen som vi skulle fære at lese om en lille løte her, så gjør vi at han som hever glede syna og i lov Herrens, og grunnar av henne det og nått, han sæler og han lukkelig. Vi har av sannon at glede oss om. Det var en unge maver og var attaver ur Skottlandet. Han var flyttet vid papan som unger til USA. Og papen lei stor dent av at lese året og grunda året og glede seg i årene. Og hessen unge maveren John Muir han døg i 1914. Han fikk så stor ho og alsk til Guds år at han sette seg at lære alle salmanar utanhet. Og han sette seg at lære Nødja testamentet utanhet. Og han dodde stora parstar av skriften i utanhet. Og han fann en sluka glede i årene. Og at grunda av lov Herrens at han fikk en Nødja sjån av tilværende. Han sa det som godskaparen hei gjørst i 1. Mosebok kapittel 1 og i sånn veldige alle heimen og skapene. Og han får at grunda av skriftene, og han får at grunda av skapene, og han sa at lov Herrens, hon var i skriftene å finne, men hon var eisen i skapene at suttja. Og han hoksa i, vi må være god vid det som god feir har skapt. Hokse det kun for mer enn 100 år siden, gjørdes han leiere av en rørsle til varveiting av skånen og trøvene, som i dag en av den største trobeleggene, til vi det var høgt som jeg trønyer og tønt som jeg vann skå, at vi har ikke nok av tvei ilt, og det en stor trobeleggene, men ur årene fikk han en inspirasjon av Nødjon. Han kjent reisende for at han var plantet veldige skover og parster i USA. Så det snakket han året hjelpe oss og leie oss, og at vi kommer at være at sutja det som skal hente om nekve år, og vi på forkant om vi grunnt av årgods. Skulle vi lese etter året i salmen om sæler, og jeg vil ha at nevne at begynner vi at som vi leser året sæler, og at grunnt av lov Herrens, så året sæler det som Herren Jesus først brukar, tar han fra læresveinene i Matteus kapittel 5, hvordan der skulle leve. Han sier, vet der, sæler, sæl det til fatak i anda, til at rujtje himmelrujtje ser tarra, sæl det til som syrja at du skulle være trøsta, sæl det til miskun som du skulle få miskun, sæl det til som hunger og tyst etter rattføyse, du skulle være metta, og så helder han av nudje ferer, brukar han året sæl. Og til det første året, og i hesson fyrsta salmen og i salmabogen i Gamle Testamentet, hva gjør han til? Tøy året sæler hever en djupare tøytning. Henda sælan, hon ikke tøyarbonden og relativ. Heter en sæla fra gode. Heter ikke sælan og lukkan ta vid vinna i jetjenom. Heter ikke sælan og lukkan ta tjena nekvan pengar eller luttla pengar. Hette sælan fra gode, fra Kristus. Hette han treidaleisa sælan.
Hette han evige lukkan som vi få tar vi tryggva av god til allmåttua som aldren svøyger okkom. Og tog lærte han læresveinarnar at kvæt tar så fari i jøknen. Han sier enda sæl og tid til at de spotta tikkun og forfylja tikkun og søkja etikkun. Sæl? Ja, tog han en sæl i djeva daimon som vann av ödlun omstøvun og som var tøyarleis. Og ta måtte der læra, og der det finnes lod i tøysælene. Og salmeren her endar vi at vise av at det er tveir veier, lei hinna rattvise og lei godleisra. Og fjallatalan i kapittel 6, hon endar eisene vi at det er tveir veier. Så vi får en avbjøving at velja den gåa veien. Og det avbjøvingene her vi tar vi komma til krossen. At tryggva av Kristus. Men det avbjøvingene her vi eisene kvann morgon tar vi færre opp. Herre, jeg vil velja genga tøyna lei. Og så lesna lærde han læresveinarnar vi uiblåstre ur salmen. Lad dere lesa salmen 6 ørende. Sælur med hvor de ikke gongur og rai hinna godleiso, ikke stendur av vei syndara, og ikke sitter her spottarar sita, men hever glede søyne i lov herrans, og grundar av lov hansara bei det og nått. Hans som tre, planta vi vatsløkjer, og vi ber avvøkst søyn av røttun tøyma, og som bløyene ikke følgna av, ødlun og han gjer, hever han edne vi, så ikke vi noen godleis. Nei, det som dumpa og fruker for vinden, tøy vera godleis ikke standande i domen, ei heldur syndarar i samkom og rattvisra, tøy Herren kjenner lei hina rattvise, men lei godleisra endar i veløyse. Hesen salmeren, han snur seg om at være sæler, og året sæla merker at være mest lukkelige. Vi tog lukkene som Jesus kallar i for Makarios, som ingen kan ta fra oss, og som bare God kan gjøre oss. Nudje ferer mynti han læresveinarnar av at minnast at her var sæler hva der så skulle fære i jøknen. Vi kjenner året sæler, lukkeligere. Men vi vil plava og i nødtøyene eisene av en ærere sæle, og det lyka sæle. Og det en tann ringasta plava vi kunne være rakt av være lyka sæl. Og ikke ledja ui, ikke tøyma av møte, ikke tøyma at lesa året, være lyka sæl ui bøn. Det nega som vi skulle anse etter, men vi hava andre år og kæra maurmale som kan løsa fyri okkon hva ui sæla ui grunden i av imiskon øtjon. Vi kunne være frisæl, og som det godt. Som mennesker ekkjent av tog at det frisæl. At være vinsæler. Det godt å kjenne en slukan. Og som heimasæl. Det trøyvast vel heima. Og det en øyelig avbjøving nå i koronatøyene. Som trøyvast oppa til beter heima. Og det godt eisene tog at heime skal jo eisene rødkjast. Men så vi eisene sier selv. Ta vi hava vunnet av omkron. Og så har vi 1, 2, 3 andre år eisene. Vi kunne være sæle mykjel. Mennesker som full av lukke som de djeva øron. De flauta iver. Som Herren Jesus sier. Ta han gav okkur ta nudja løyve som fleit iver. Og så ja, tid som en av for å være forelska. Det et år som
ber av tabore, ta en forelskaver og pura borster ui einom, han ørkeseler. Og det har vi kanskje vært i onken tøyner, og vågne enn i okkara kære elskaver. Men, og tid som i asjonen og rekva ut og få stålan fång og så framvegis, vi har et godt år til tykkar eisen. De kunne være fiskeseler, og det har vi sett mengar være. Så at hendan lukkan, hon fevner om alt okkara løyv og imsan hot, og tog vi så glad for i henda solmen. Det han første solmeren i skriftene, og han legger dent av hvordan vi skulle leve okkara liv. Vi låser her at han grundar av lov hansar arbeid det og natt. Jeg minnes da jeg i sundagsskolen heie Peter Djurus, og som lærte okkon skriftene. Han lei øyla ståran dent og at da vi kom så kunne vi doa et ørende utan det, ta minna edla ta større verset, og ta gjør det samme alt etter føremåne. Og vi var i utner å lære okkon et ørende, og han krossa i av om vi våre, og han krossa i av om vi dodde verset. Og det var en glede, det han dodde så emlige, vi sånn kynstre og sånn alskje til okkon dranger, at hjelp okkon at doa skriftene. Han lærte okkon ta for badni av, og tid som sundagsskolelærarar, legge dent og at hjelpa bøtnen fra ungen aldri at doa 1, 2, flere, negv, ørender utan at, og jøkna et år hadde vi lært kvann dag i sundagsskolen om 2,5 1 vikene, ørende utan at. Guds år Guds ande bor i årene, og tog hever anden resarum og kan arbeida ta i året kommer inn. Jeg vil bare vise noen få mynter her som viser om hvordan står han dent jødene som tror jeg en allmåttig og god lødde av året. Tar lærte de unge at lese, og året var så heilagt til så ikke han peikar ikke. Han en lytland for langt han finger, pinn, tog at han skulle ikke nema vi året, tog det var heilagt. Og tog peikar han, og at det loven, og til sutja hvordan bøtnene saunast rundt han om ruttlene, hava viring for Guds året. Her merker lov herrans ikke bare at de tog ikke bøyene, men det merker alt Guds år. Til lov herrans til Guds råd om atler over. Og her sutja vi at så lytel han lærer å lese. Kære til sundagsskolelærer, hjelpe dem at skilje og fæta året, og så stender her at han gruntar av lov herrans. Hva ligger ut i årene? Det merker at motla fyrir seg sjálfun, spekelige innan tanna, som man lærer året. Og det teknikkeren. Herren Jesus lærte læresveinene og medalja negv øren til åttanhet. Jeg hadde ikke sett hvordan jeg beinleis sitat av Jesu egna munni i evangelien. Hvor det beinleis sitat her skriva nyer, negv 20 år 18 år, det tror jeg at det er lært av åttanhet av Jesu munni. Lett å kunne gjøre oss avmerke kvann det at grunda av vi tog i hoa at læra innan tanna utan et. Det så stor en tydning. Ta i ene sjuker at kunne lytja og sitere ørende etter ørende, og så måtte vi vite hvordan nekv ørende vi kunne lese utan et. Et la ta vi sauna om kvölde, at sitere utan et nøkker ørende, tja somon, jeg kan gjøre dere en god råd, tja somon som har vilt via sauna, en 2-3 ørende utan et i konsjon, så sauna dit. Det godt å sauna av,
Og i salmen stender at vi skulle sove og få nødja styrke. Og lurte etter herren av natt som av deg. Og jeg ble hodtidgen da jeg sa hesa myndene, så ikke at jeg kunne konsentrere over drongeren i klassen. Han lærer seg året åttan og tar som sitter at han vil sitte samme hatt. Og som året kan avvirka. Tog jeg at her vil varvetter som tjå. Der har vi ikke bare haft rullene og lovene under armen. Der har vi haft henne og hjertene fra badene av. Og til lærte Herren Jesus læresvennerne, og til eier vi det halda fast vi at grunta av lov Herrens natt og det. Og vi hava året og i en bok og i skriftene, så hun lett å bli opp og til gledelig at kunne gjøre til enn i det. Men spørningen så, hvordan gjøres vi selv? Hvordan kunne vi til? Og nå leser vi her til første ørent noen, at det er mæveren som sjæler, at det en som ikke gonger, og ikke stender, og ikke sitter. Ja, så hva skulle vi gjøre hvis vi ikke skulle genka, og ikke stande, og ikke sitte? Ja, så må vi lette oss ned og sove. Han som svever, han synder ikke. Men ta var det ikke nekv gjørst. Men dette fevner om alt løyve, at vi kunne gjøre nekka med vi genka, stande og sita, men det ræver om å gjøre det ratta. Så han pergar beina vi og jeg vil hava nekra møvleikar og nekra avbjøvingar å gjøre det skaiva. Og det første han sier ikke gonger og rai hinna godleise. Hva vil det sia? Det vil sia en som ikke tror av god. Det en stor avbjøring i det. Ateisme. Og det finnes flere slø av ateisme. Det finnes en nihilisme som setter alle Guds virer og alle moral til søyes. Og det finnes agnosticisme. Det de som sier at vi vet for lite om god, og tog kunne vi slett ikke ta så om god. At det store frestinger, men her får jeg da vite at vi skulle ikke tega under vi har sånn ismen her. Men hvordan så han, da vi møter slik om, jeg møter flere, ateisteren, han hoksar utan god. Nihilisteren, han som ikke hever seg virene, han lever utan god given virer, som om at ungen god vær. Og agnostikeren, han talar åttan at ogna seg til tilvitan om god som finst og i samvetskene, og i naturene, og i skriftene, og i Kristus. Så til vanda mykje at færa inn og hæsa leiena. Her trutjar avnoktingar. Det Guds avnokting, og det at avnokta sier og moral og virer, og det en sier avnokting og i daglige løyven. Men tog beter, så har vi en motsetning. Ra godlesra. Ra godlesra. Rai. Ta vid råa og raledja og hoksa. Ta det og hjertan jeg vil hoksa utan god. Og vever syndara. En vever, det han som vi fære etter. Vid liva utan god. Som om ungen god Herren Jesus sier, veveren, sannleiken og løyve. Det kommer ungen til færen utan vi mer. Han var hin livande veveren. Det vil si at det han som gonger undan okkon, og som vil fylja, det han som ber okkon i sine nøye av en. Og jeg halte at handan avbjøringen, hon særlig aktuell i det, og i tog iverflå tog som Vesterheimene lever i, tog at vi kunne godt være så nøgt og glad og selv opptidgen vi det som vi har og eia, at vi færre utan å vite alt, at liva
som ungen god vær. Pjøst vi til å komme og møte, pjøst vi til å bya, pjøst til å lese. Vi klarer oss at livet som ungen god det kan en tryggvande godt fettla ui. Og så det at tala utan god, en spottare, han talar, og vi eier jo at han setter okkara malbore, og vi ekvast vi, ta i døyran vi tidsi til, som at vi kunne bruka god i okkara banning og svørjing, og så framvegis. God vil, lærer skriften okkur, jeg sier. Tog vi rokna vi hånden. Hoboren og ætboren og malboren, det det som ligger i raie innan godleser, og i venon ætboren, og i spottanene malboren. Så vi får en veldig anmenning her i fyrstane. Men så det lov herrans. Hon en grunnlov, kunne vi sia. Og grunnlovene kan ungen sida til søys. Det kunne ikke være lover gjerast. Men det som bryter grunnlovene, han av vandalai. Og så det at vi har en lov herrans, som vi har en glede i. Og det var nevnt i Johanne. Vi har en glede. Og det ungen som skal sia at vi som kristen ikke glad og kunne gledast. Gledest i herran og alltid. Og glad for at det stender i herran og ikke bare gledest alltid. Til ofte har vi grunn til å syrja og være kjedd og mengt og kvært som henter. Men og i herran, da vi så ikke han som i morgen, så kunne vi gledast alltid, og til ikke undantag, ungen dæver som undantidgen. Hessen salmeren, han den første i salmabåkene, tjåkon i Gamle Testamentet. Vi tar en salmabåk, tog beter, som på i 1500 salmar, her i 100 og vi glad for det som gynnsi i spåren av salma irskjæren. Hese salmaner, tar våre gjørter, vi tog for i eia, at få irskjærnar, at leta løyve, tilværende, sorgene, gledene og i år. Og hun ble kallet for salmar, til det året som heter psalmoi. Det merker en irskjeng som vil ført fram vi ljøvføren. Og tog var så glad for i morgen, jeg vet hørt et ljøvfør, sammen vi. Tog at ljøvførene har stor antydning for skriftene. Jesus sang nekv sammen vi lærersveinen og tjasser. Matteus skriver at han nu hadde sunge lovsongen for å ta ut til oljefjallet. Og Paulus skriver at hvordan ta brøver ta dit komme sammen, ta over hver sutt. Kvært? Solm, lære og som fra veis. Hetta sier bare til at det kom. Så kom en ved noen solme som han irst, og en tonleikare sette læ til, og så lærte sangaren og tonleikaren samkomne er synsja opphavlige. Og det var en stor glede at kunne halda av i tog, og han legger den til at vi kunne tala kvart til anna vid solmon og lovsångon, og enda andalig om vysom, så det fjellbrøyt. Og så sier han synsja og spela og gjørston tykkara fyrir herran. Det heter ikke bare nega utvendet som hongur i luftene. Nei, tonleikeren fyrir djupt nir i salene og andan, og vi harmonerer over her. Så vi egentlig takksom, dyrkje og hjelpe yngre å komme fram at vi tar lovføren og tar irskjengen, så tog jeg hver tog krever nudja solmar. Det sa Victor Danielsen. Tog irskjengen som jeg var nudja solmar. Han var alltid glad for at nudja solmar kom fram. Så at vi takka gode for at han lærer okkon at gledast og lærer okkon at grunta av lov herrans. Hatta året avhåverst, han gruntar av
Her stender ut til latunske omsetningen at han mediterar. Og det blivit et nok så moderne år. Vi som tryggvande og kristen, vi har et år for å meditere. Og det omsett vi grunta av, affæra og dybdena. Det ikke bare buddhister og hinduister som mediterer. Det som omrøver, det at grunta av det ratta og det gåa. Buddhisteren mediterar av tomleikan inni ui salene. Og hinduisteren mediterar av salene inntil hon onga kjensler hever og pura leis av kroppen. Men hva lærer skriften okkom at vi skulle grunda av? Vi skulle grunda av lov Herrans, og vi skulle grunda av krossen og Kristus. Og tar vi suttja minnene i morgon, suttja deg, teka av dem, så grunda vi av hva tøytning de heva fyri okkom. Til alt avgjørende at grunda av til ratta, og her har vi alla lovene som vi grunda av. Ja, hva gledast vi om, og hva hushavna vi okkom om. Han hushavna seg, som vi visste av Jan. Han gjør seg åmek. Hadde vi kunnet gjøre det samme. Og hvordan vera vi ta? Vi vera som tre. At vera som et tre. Tre til en mynd av vokstre, menning, dikt og avgjørende liv. Da synes jeg vi lukker fra brygjenen av lysens tre og tre kunnleikans og lukker til det sørste søgene i bøyblene. Vi vera som tre. Det en standard. Jeg brøytas til å være som tre. Og vi gråer sett i Kristus. Og han det sanna vindtre. Vi greinene av trene. Så det boar fra løyve. Og treet her, det planta vi vattensløtjer. Hvor det? Så det skal ha orske fra årene og fra Guds anda. Og Johannes sier at året, det hever orske i seg. Året hever anda i seg. Tog det så godt å være grunndaver og i årene. Treet, som viss nå fra Israel, det planta vi vattensløtjer. Det hever disse djupe røtene, og det suger vattentilsyn. Og her sier vi denne nødja mynd, treet det kastet fri. Det fer et annet tre at veksa opp. Og det hender i sundagsskolen til dømes. Det veksa opp. Det de andre trø som veksa opp. Nå kommer det her klokkan 12. Og vi gledest om å sutja til disse små trøyene som veksa. Og det planta vi vattensløtjer. Jeg vet ikke hvordan det sast, men her det noen trø som har fest råd og i bergen noen. Det fædelig. Jeg vet i omkring sånn om bergen og ser at det festa råd og i kletten noen. Her kommer de nere i middelen og sprunken noen å få seg vete. Så det de setter seg vi her som de får føye. Og så det tre at av hesare myndene så har vi en veldig ampol som vi steg i landet, men så det nudj skått av trøvene. Så det treet. Det helder og gjør vokster. Og han hever etne ved seg. Alt han gjør hever han etne vi. Han sier vi med, hever du etne vi ødlån som du gjørst? Og betyr det at det en sånn lukkefilosofi, at bare vi trykker av god, så gonger alt vel og alt på stas, og ødlån, alt som han gjør, hever han etne vi. Nei, tøytningen her, det at han hever grunda av lov Herrans. Og tidsi i måter årene, og ta for å være løyen i måter årene, og gonger i fotasporene Herrans, da kan det ikke genga gale. Da kan det genga materiellt gale. Eller andre kunne halda det genga gale. Men ta her vi det etne vi okkom.
hver vi støtt og hvordan det gonger, og om heimere meter at hatt det syrkjeligt og kjeiligt og trakist og så videre. Nei, han som grundar av lov, herran som gonger i herrans fotasporum, han hever i ødlom, du som herren leier han i djøknen, og jeg så ikke mange her av tykkun til det leit i djøknen svarar tøyer. Her vil ikke kunne sørge nekra etni og lukke, men så satt som vi genga i fotasporum herrans, så det at han beste veveren, hovast alt, som han styrer og leier okkon i djøknen, så let okkon hoksa om at etnan hon a finna, tar vi grunta av lov herrans. Og så vi tar versiterer i morgon at vi smui hansara, skapt i Kristi Jesu til gav versk, som han framan undan har lagt til reier, at vi skulle leve i taimon. Og det som lagt til reier framan undan som vi fer i djøknen, det ofta ovanta. Og vi vanta av det ikke. Men Herren leier og styrer som vi var mynt å ha i byrjanene. Og så det her, at de som fer at han overtar veien, de som dumpan, og fyker for vinden. Og hva jeg vet at nekva til hun eldre vidar hva dumpa men kanskje ikke ødel. Hun fyker, hun tom, dumpan. Og hver hun kommer hun av, hun støvleis, hun vil ikke standande enda dumpan. Hun løvleis. Det er nyttar ikke å sette henne nyer. Det freie som skal settes nyer. Og hun føstleis. Og dumpan velleis. Hun fyker bare rundt, akkur som flikrer. Her sykja vi kottene, og freie, bikkkottene som skilt fra kveitene. Og her sykja vi en leggva vi freie, og en leggva vi dumpe, og især. Det er kvarsut. Men å være som dumpan, det er ikke stuttlet. Og hva gjør bønden? Han saltar. Han rister salte, og dumpan, hun får ikke bare sted. Det er så løtt. Og han hever kotten i etter, og det var til nekve kotten som vi kunne ete av og ha gått føstlig i. Og vi trodde hvordan dumpan fyker av sted. Det er ikke godt at det var et slukt liv. Det er tverrfylger. Det at det er tver leier, lei henne rattvise, og lei godleisere som endar i veløys. Han som som dumpan, han vil ikke standant i domen. Til løyve hever en prøvtøkker visser, til det var jo ikke noen prøvtøkker. Det en endelig prøvtøkker for domstol i Kristus her. Og så løsne tilværen bygd opp. Og han vil ikke standande og i samkommende. Det mestjer og i tjenesten som samkommende gjør. Her stekker vi det opp. Kvarva, vi har borster, løy ble uthemt. Måtte gode hjelpe dere at være som freie, som kottene, som treie. Helt i og i tjenestene, kære tid som trofast. Takk for at dere trofast, at dere kommer, til dere standande. Og hese bare veiene, Herren kjenner lei rattviser. Han kjenner okkara lei, at kjenna tid, til at han jo bare tøytningen her, ikke bare å vite men til å kjenne som en papi, at en mamma kjenner sitt barn. Hvordan kjenner papen barnet og mamman? De kjenner hvordan det løyer, hvordan det gledest, og de kjenner det på tammaten at de vil kjenne seg sitt barn. God kjenner oss i Kristus. Og hvordan vi så så elskar han oss i Kristus. Han kjenner oss i honom. Og hvordan er vi kjenner hver annan som brøver og systrar? Vi kjenner hver annan som brøver og systrar i Kristus. Da vil vi gå kvørst vi annan. Men lei godløsere til som vedløs. Vi vet ikke hva det endar. Måtte Herren signa dette året til okkara i morgen, og lærst okkon at
kvult ui tog støve som vi hava, at vi er sæl, og vi hava en stand ui okkara støve, en maver som til skips, han glad for å være ombord, han slår vi. Jeg har en abbasson som får vi første turen, frutjakvölde. Han var så glad for å slå vi. Og så sier vi, hva skal du gjøre ombord? Du støvan, standeren ombord, krever arbeid og hardt arbeid. Og det kan genge vel, og det kan genge ytla. Men å være ombord, kjøy en gåen skipare, en gåen skipare, det er jo godt. Vi er jo ombord. Kristus er okkara skipare. Herren er okkara bjergingarbater. Men ombord har vi nekka gjerra, og okkara stande. Men vi er trygg ombord, og okkara støve. Vi er trygg i okkara støve, og så arbeider vi i okkara stande, fyrir Herren, så løsna som han leier okkur mot. Herren sikna kvann einstakan. Amen, skulle vi enda vid bøn. Herre, vi takkat her, fyrir tunna trofeste, og tunna nøy imot okkur. Takk fyrir jeg vil heva årtut, lovtøyna, og vi takkat her at lovtøyn, hon var given saman vi offren hon, i templen hon. Vi takkat her at lovtøyn var given saman vi offren hon av Golgata. Tu barst öll okkara lovarbrot, og tu varst han, Herre, som gjever okkon nøye, og som vi liva, og grunda av lovtøyna, så gjever tu okkon styrke, og tar vi bråda lovtøyna, så kommer vi til tøyn som det kom i templen om. Det var ånga tøy noen lov utan nøye. Tøy leida av der her i tempelet, og offraue, og vi leida okkon til Golgata, og vi leida okkon til breibråtingsna, og suttje av nuttjon til et stora offer. At du offra i te, og gavst okkon nøye, og evet løy. Vi takkat her. Signane og sondagsskulalærerne og bøttene som koma. Hjelp heimon at suttje te, og lære om te, og få ho at kjenne lovtøyna og vedtøyn, og kunne gledast alt løyve. Vi bia, og i Jesu navne, vi bia eisne fyrir landi og følge okkara, Herre, at du signar og giver visdom og Jesus svaret tøyen ved korona, at myndelekene teker rettar avgjør, men ikke minst at vi som folk villige til at offre okkon, at leve etter tilmelden og gjøre okkara besta. Vi ber det for dem sjuk, gjør dem ta grøying som dem tørvar. Vi ber det for land og følge, dem som strøyast til heaven, gjør dem fang og senda, tar atter til tarakere. Vi takkar her for tøtt navns skuld. Amen.